Hei, Lia, har det bra? Jeg kan synge Lia. Si det en gang til. Jeg kan synge hei, Lia, så jeg kan synge en sang til deg. Må du se opp her, da. Jeg kan synge hei, Lia, så jeg kan synge en sang til deg, ja. Ja, jeg kan det. Ja. Skal vi synge? Jesus sier jeg vil. Vil du være med? Jesus sier. Det er ikke lys. Å nei, litt lysere. Ja. Jesus sier jeg vil. Vil du være med? Jesus sier vil du Være med? Jesus sier vil du være med til himmelens land. Ja, det vil. Ja, Jesus, ja, det vil jeg gjerne være fra. Ja, det vil jeg gjerne. Jesus, til himmelens land. Og så er det stor og liten. Stor og liten kan få være med. Stor og liten. Kan få være med. Stor og liten kan få være med til himmelens land. Så flink jeg er. Hvor er det Jesus bor hen, da? Han bor i himmelen. Ja. Også i. Og i hjertet. Ja. Ja. Hvor- Ja. Hæ? Ja. Hva du gjør da? Jeg heter Elias. Jeg heter Elias. Jeg heter Graut. Ja. Oi. Hva skal du si til Elias, da? Hvor er det Elias har vondt hen? I øverste. Hvor er han henne, da? På sykehuset. Oi, har du vært på sykehuset? Ja. Hva gjør du der? Jeg så på lekerommet. Åh, men du lekte på lekerommet når var det på Marie lå på sykehuset? Hvem som bråker sånn her? Hva? Åh, det. Er du en rolsejente? Er du en rolsejente? Åh, ble du sint det? Stup, du. Skal du ha graut? Jeg går i filmla. Kan jeg gå og filme? Ja, men hva har du gjort i dag, da? Jeg kan le. Har du lekt? Ja. Kan du synge en sang til Elias? Skal du synge den der han er? Jeg har Jesus. Da er jeg alltid jeg har Jesus. Da er jeg alltid jeg har Jesus. Da er jeg har Jesus. Da er jeg alltid. En gang til. En gang til. Den er så fin. Jeg har Jesus. Da er jeg alltid Du, Jesus. Da er jeg alltid Jesus. Jeg ser man kutter. vil du se om han knuste? Ja, ja, det kan du gjøre. Har du to tenner? Se tennene dine. Åh. Det guster Hei, ikke. det. Det guster ikke. Jeg bare danner. Bare danner kan guster ikke. Jeg har Jesus. Da er jeg alltid har Jesus. Da
alltid i fjeset. Da har jeg alltid i fjeset. Da har jeg alt i fjeset. Da har jeg alltid i fjeset. Da har jeg alltid i fjeset. Så har jeg så har jeg alt. Hva fin er du? Fint fjes. Så bare på rumpa di. Skal du synge en sang til? Ja. Om jeg eller du sørger for meg på jord. Og hører jeg det og det var happy at jeg vil hjelpen. Og så kan du synge den som vi synger på samling. På Noahs ark. Ja. Vi Der var andre steder og satte et styring. Vi har masse søk og skylder ingenting. For Gud og for vi alle. Og jorden er vårt sted. For alle var det største. Skal vi ha med mennene med. Og så sier de ikke slett. Ikke lett. Det sier ikke lett. Og så hva sang synger du når du skal synge for matten, da? Tann. Ja, hva heter den da? Egentlig det var pasta. Nesten pasta. Skal du si ha det til Elias da? Hadde jeg Og ha det, tante. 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 Musik. Hva heter mora til Elias? Tante. Tante. Marie. Nei. Tante Marianne. Nei. Å nei. Hva heter du da? Rakisa. Hva heter faren da? Onkel E. Egil. Ja. Hva heter broren til Elias? Kim. Hva heter broren? Lillebroren til Elias? Hæ? Gau. Det. Ja. Skal vi si ha det alle sammen? Hadde alle sammen. Skal du si ha det alle sammen? Du har grøt i hele fjeset. Åh. Skal du ta på? Ha det. Skal du vinke? Og så du vinker.